Blaute sokker hele dagen. 35 unger på én ansatt. Ingen veit hvorfor din unge har bitemerker på armen. Ingen veit hvor mye din unge spiste i fruktmåltidet. Og ingen veit helt hva din unge faktisk har gjort i løpet av dagen. I altfor mange år så har grunnbemanninga i barnehagen vært så tynn at man veldig få timer i løpet av en dag er samtlige ansatte på jobb. Akkurat nå så pågår det et foreldreopprør. Det er et opprop jeg anbefaler alle å gå inn og lese. Det kreves at man satser på bemanning, og det fortjener foreldrene. Det skal være trygt å levere i barnehagen. Men enda viktigere, dette fortjener ungene våre. For å ha gode dager i barnehagen, så må det være nok ansatte og kompetente ansatte gjennom hele dagen. De ansatte i barnehagen jobber så godt de kan innenfor altfor trange rammer. En satsing på barnehagen er en satsing på både her og nå i hverdagen, men også fremtiden. Og det må prege de pågående forhandlingene på Stortinget.